Ja, vi kan hålla fram. Hvis det manglar liksom som ett ögonblick så kan jag se att tar hade ju såna första färd tar bara Paulus och Barnabas. För oss samman så där vi. Så kommer det till Antiochia, tar färd till Jerusalem och det är faktiskt minst ett år i mitten tanfärden ändar och att den sättna färden till Paulus börjar. Det är inte tänkt tog i mitten. Och nu tar Paulus att förfäras så här han Silas vissar och han möter Timoteus och vill lösning av han vissar. Och Timoteus är halv jöt i halv gritche och han fär han omskarna. Tog ett. Det är praktiskt. Vi läser det som Paulus skriver att det inte viktigt att bli omskåren. Och det är väldigt intressant att det händer akkurat ta. Det har akkurat varit till den stora fonden i Jerusalem här som det blir stadfäst att det är inte nöjt. Det är inte nöjt. Det är inte nöjt att höjtningarna låter sig omköra. Nu möter han Timoteus och han omkör. Vad är det? Det var praktiskt. Då de skulle få in att ta sig av jötarna. För att de inte skulle ha att han muren. Vi vill inte lusta från honom. Han har höjtningar. Men han är jöte, kom lusta. Det är praktiskt. Tar för alltså till Thessalonika. Thessalonika till i Makedonia. Låt mig lycka säga ett år om till vi åren. Kvar i Grekland, kvar är Akaia, kvar är Makedonia. Åren är brukt landet ymst. Och det har vi ett land som heter Grekland. På ett norra har vi ett land som heter Makedonia. Här som det tas ett slaviskt mål, nästan samma som serpiskt. Hvis du først akter til disse periodene, så hvis du først er romerrøyke, så har vi til griskar bojarstater, poleis, i flertallet, forskjellige griske bojarstatene, Sparta, Aten, Boesia, Thessaloniki, Korint og forskjellige. Og tar tås av oss om Elleniki, om grikkar, folk som tås av grikk, så det er malige gjør. Men det hadde ikke noen felags kjenslo av det här griska folket. Det kom då sönder där grikka bardo som hade persar, no? Men så får det krutje mot kvarnören att nater. Men tar ju så rommer kom in. Rommer hade jag tänkt att tar bort och ökar upp politiskt och gå ut av nöden. Och det här gör det simpelt vi allt det till ökar. Då bort de helt. Då sådana till Akaia och då norra Makedonia. Det är alltså att Paulus tar till läsa bröden till Paulus. Så skriver han ofta. Han skriver till samkomna som är i det som känns som Torskaland. Men han skriver till Thessalonika-brönen, han skriver Korintbrönen, så blir han via sig och i Makedonia och i Akaia, och i Makedonia och i Akaia. Och det här var de navnene för de romerska provinserna. De navnene som romare brukt att ha ett avsett till de politiska ökene som romare dalade upp. Och det är Akaia, Picklet Jötje i Grekland. Och det här då finns oss ett år fra. Tar gjort det samma förresten romare alla ärstanden. Med landa i Israel och i tog Jötjen. De bytte upp och rinser och gått av en imisk nön. Och gör det alla möjliga ställen. Tar komma så till nu till Makedonia. Tar Paulus och Lukas säga Makedonia så menar där vi till så som romare hade dalt upp. Bor i Thessalonika. Som inte är alltid nästas bor i Grekland i 1810. Alltid. Tar kom här till. Och här är det folk som kommer till trygg. Det är först i kapitel 16. Men tar av öliga problem här på. Det center att här kommer övunda jötarna. Tar som jötarna som var i Thessalonika. Och tar färd och dredar 4 romerska rätt. Och lägg nu märke till vad jötarna skriver. Men vad jötarna säger. Det är sånt i vers 5 att ta kom övanda jötarna tog där visst några ovanda män av letning från torchen fick samma maffjält och löpte röring och stegen så hyllde där hus Jasons och rönde där få fätra dem för förra där ut till folk. Tar där inte funnit där tror tar Jason och några bröder framför bostyre och röpte. Hesir som var inte vänt ötten hemmen är nu ösne kommer här.
Tøymen hevur Jason tykje møte, og öll hese gjerra bøtt i møte boven keisarans og sia at ein annar konkur, Jesus. Sett det opp politiskt. Hvordan skulle der avkæra her Paulus og Silas og Timotheus? Jo, det tar sig røyna sig at en annar som kejsar. Det røyna gjør det til en politisk opprøst og møte romersk og uveld. Og det løfter rastla folk og boistyrer som hørte dette. Brødrene har sendt Paulus og Silas sted til Beroa. Og vi har hørt om i Bibelmannen Janne om at hese var rett toksan til Salonika, og der gjør det her fantastiske, der tog om etter årene om vi alle er velvilt, og rannsaka av daglige skriftene for å sutja om dette var så. Og det kom til trygg her på en, men jødene til Salonika, tar kom at nå, tar fikk å vite at årgods var kunngjørst av Paulus i Beroa vi, kom og tar og løpte og østen her og i følge. Ta sendte brødrene vidt det samme Paulus av sted, lykke at sjøvnen, men Bæði Silas og Timotheus var etter. Paulus var sendra sted, men Silas og Timotheus var etter i Beroa. Paulus hevur nakrar menn visar tar for alla menn til Aten, og da stendur at vers 15 tar fyllt vi Paulus og fører og vi hon lykka til Aten, og fører så sted etter. Da fyllt jo til Aten, og så fører det sted. Og tar han en bov vi. Og hadde bo vissar til Silas og Timotheus at har som skjøtast skulle komme til hans. Og hva gjør Paulus i Aten? Men hva som han gjør for? Han bojer. Han bojer. Bojer etter Silas og Timotheus. Forresten tar i Paulus skriver sin brøv, så skriver han ofta han skriver Silvanus, som er det samme navn som Silas. Og han det er i Aten at han kommer i åradrott vi visdomslærere. Det stender at eisen nekker av en epikuriske og stoiske visdomslærerne gås i åraskiftet vi han. Som sagt då, hva er det hette møstene sier? Hvis de er interessert i hva det er, så kan det stått å si til at epikurierne, stoikerne, det var en retning en filosofi som stort gikk ut på at godtaka verden som man er. Gikk ut på at godtaka at dette her er verløgjen. Så hvis det bare, vi må liva i honom og gjøre det beste borsord. Og det gjør vi, og gjør den uthalende, og gjør den frahalt. Og ikke røyne brøyde heimen til noe annet, og ikke være bleit og røyne for noen ærestande. Vi er her, så er serveren, deal with it. Uansett kommer det her, men i stort sett sier man ofta at folk er veldig stoisk som lever i høren omkvarve og som klarer seg vel og allikevel. Det er stoisk. Epikurierne, det luktes faktisk nok snakk. Det var Jingo Morgen på at det har skjøtt at vi tar ikke god å gjøre. God har skapt dere, men tar ikke å gjøre. Til opp til dere bedre akkurat liv. Det vil si at vi skulle ikke gå til alt som det er. Vi skulle røyne at søkja etten og lukka og njøtelse. Men det var ikke bare at man skulle bare gjøre hva som helst. Det var stadigvæk, det snudde seg om apert og øyne frahald og så videre. Men det var tannmoner i middelen der. Ja? Bare hvis de var interessert av hva det var nakka. Og tar for stav jo nyan Areopagos. Jeg har vært i Havpoint, det er veldig interessant. En liten hekkur, man ser nyan Akropolis som det større tempelen gjør. Tar takka nyan Havpoint, og tar diskuterer vi han. Og Paulus, han har en lengre over dem. Jeg får ikke lese henne. Hon kan studere, så vi kunne bruke nekva tog på å studere hese røvene, som er annerledes enn det som han har i synagogene som vi løser i 4 timer. Utan at legge mest løyt. Jeg har stryket meg under mine bøybler, hver jeg for han nevner god. Og det er alle togene. Det slår meg ordentlig. Jeg synes at han hever hese røvene, at han snakkar omkantøy. Han snakkar ikke om Paulus. Han snakkar ikke om personlige opplevelser. Han tåsar helt ikke om epikurierne. Han tåsar helt ikke om stoikerne. Han tåsar vi stoikerne og epikurierne og hinna visdomslærerne på en måte som tar kunne skilje hva han sier. Han året seg helt annerledes enn da han var inne i synagogene. Han tok støy ut fra 1. Mosebok, 2. Mosebok, 4. Mosebok, Josva,
Dømmerbøkene, Samuelsbøkene. Det gjør han ikke her. Han brukar ikke det. Du tar her ikke det grunderlig. Men, for det må vi ikke halte at han bare snakker om okkurst. Han snakker bare om Gud. Han og tid så styrka og ikke kjenne. Han kunne gjøre det. Gud som er gjørst heimen. Og som alt gjør her. Han er herre i himmelen som gjør der, bor ikke i tempelen. Han vil ikke tantra menneske hånden. Det er han selv som gjør ødeløyv og alt det andre. Han har gjørst alt folkesløy. Jeg lever en gommer. Han har givet ham en asera tøyer. For at jeg skulle søtte Gud. Det var at han ikke lengt på nøkken noen. I hånden lever vi. Så citerer han videre at han sier som faktisk er en ytring som er omsøs, Guden. Ta vi nå at Guds vi at Guds mor ikke halt at goddomene lykker godler silver til støyen til nøkken gjørst du hekten i hoksa manna. Etter at Gud tar haft 12 i tøyen vankelens kunnlegans, djever han nu mennesken ta på djever han nu mennesken ta på at hei atlastane skulle venda vi. Vi må ikke halta. Det er også om et her. Jeg halte ikke at vi kunne si at for det om pratikerne annerledes at han fer på kompromiss med noe som helst. Han tar om hvor god er, hvor god er kjørst, og han sier simpelthen stendt her oppi her Areopagos, Ranon og i Aten. Tar om hvor god er, så sier han vi alle visdomslærerne og i visdomscentrum og i verden og sier tid skulle venda vi. Tid må venda vi. Og så sier han at Jesus røys opp og sikrer deg han tabler det til. Men det var nekker som vender vi. Paulus han fer så ur Aten og kommer til Korint. Han møter Priscilla og Aquilus, som var jøder som var flyttet ur Rom. Og ta kommer Silas og Timotheus. Ta Silas og Timotheus kom ur Makedonia, hei Paulus til no mykje gjøre vi å tale og vittne for jøden at Jesus er Kristus. Og han møter flere i øren falkon. Og i Korint er han, stendur vers 11, så var han 8 år og 6 måneder og lærte i årgods mittelen torre. Han er veri, jeg vet ikke om det finnes det vi, jeg vet ikke om det er vi er i ørefer Paulus. Ja? Han hesfer er ikke ferdig, så han ferdig gong. Samma vi. Silas møtte Titus, så kommer han vi, tar færre alle veien i jøkken, og tar slipper ikke pratik året. Alla med tvärsen där vi känner som Torskaland, Ivrom till Grekland, Filippi, och så nu i Makedonia, Thessalonika. Här står han där han kom. Han må flytta till Beroa och han må flytta till Aten. Han bojar här efter Titus och Silas. Han vill Korint och Titus och Silas kom här. Här är det helt annat år. Här skriver Paulus brev til samkomna i Thessalonika. Det som blir omvendt i Thessalonika. Vet du det hva en Thessalonika-brøven er fra? Skal vi få vite? Nu, medan han er her halvt annet år i Korint, skriver han til det som er her norre i Thessalonika. Nu er han i Akaia, Korint er i Akaia, og han skriver til Thessalonika som er i Makedonia. Så jeg ble i fredag Thessalonika-brev. Så stendur, første 3 årene, eller 4, Paulus, Silvanus og Timotheus. Ja. Alle trutjer som akkurat har vært her, og som nå alle trutjer atter er sammen og i Korint. Til samkommet til Thessalonika-manna og i gode feir og Herren og Jesus Krist, nøyver vidtikkon og frir. Her er en lydel gaura fra meg til tikkon til de lesa bøkene. Ta i ditt for å lese en bok. Det blir til at lese et vers og få ordentlig på skjort. Det blir til å lese nøkker fra vers og få ordentlig på skjort. Gud kan bruke det, Gud kan tale gjøkken det. Det skulle ikke være bensje for. Men jeg vil anbefale at det kan øysene og opp at de må at lese det som hele bøker. Og det øysene anbefale at det kan sitte hver konteksten. Når er det å skrive? Til kvann? Lukas evangeliet er fra Lukas til Theophilus, men drøysene fra Gode til okkur. Og jeg aldri kunne huske på hendamaten. Hetta brev er fra Paulus, Silvanus og Timotheus til Thessalonika, men drøysene fra Gode til okkur. Og
Og jeg halte det hjelper dere, særlig ut Thessalonika-brøvnen og Korintbrøvnen. Jeg har faktisk også en Galater-brøvnen, noe som da. For ikke tale om Filemon-brevet, at vi lærer oss sånn og skiljer oss nek for mer ved at sette det inn i den konteksten. Så jeg snakker om personlige opplevelser i som brevene. Kom ikke til noen faen ting om? Og i som brevene. Hette fra Taimund Trimon. Det er ikke så lenge siden det var. Hette skriver nok så stort at den tar våre i Thessalonika. Det sender vers 5. Til evangelien okkara kom ikke best og i åren til tikkara, når i kraft og halde andan når vi fotlare viss, til vita øyne hvordan etbor okkara vær tikkara middelen fyr tikkara skuld. Og tidgjør oss etterfølger okkara, ja etterfølger herrans ta i tid, mitt og storare trångt, tåg og imot i åren vi glei og i halde andan. Så at tid varner ötlun hinnan tryggvande i Makedonia og Akaia fyrdøm, altså ötlun Grikaland. Jeg var ikke det minnast, til å ha at han konteksten for hvert han trångten som der tar seg om. Det det som vi løser om i begynnelsen av kapittel 16. Hvordan trobult det er. Ta jo jødene koma og si hette tar som øser alt opp og ledger alt, og det gjør andre folk til kong, og ikke heller enn keiseren. Så det var større trångt. Det sender i øren kapittel i vers 3 i 4 Thessalonika. Du prætika okkar ikke utrunna svitja til ørensko, og jeg heldra false, når jeg anså vidt av god hyllner til verdret evangeliet, okkon tryggfi opp i hendur, så tala vi ikke for å taknas menneskjon, men gode som røyner gjørst okkara. Til aldri kommer vi smikrande i åren, som du vita, og jeg heldre vi skalka kjøle for havsjuko, god vittne. Helt ikke søkt ut ære fra menneskjon, hverst fra tikkon eller fra øron, til at vi som apostlar Kristus er vel kunde kraft er. Ja? Her kommer vi hit. Nu kommer vi til, notera tid. Vi vet hvordan man gjør. Nei, vi var milde med tikkere. Det sender i kapittel 3. Label til å lese brevet. Jeg har alltid skal ta til å lese brevet for huks om det i sånne konteksten. Akaveri her i vitja. Ta i vidt ikke langer var mentor at bæra til. Bæra kvart? Jo, det stender i kapittel 2, vers 16. Men vid brøver som stort at du har vært skilte fra tikkun. Stort at du, nok så stort, for jeg snitt latin, brøver, korint. Men vid brøver som stort at du har vært skilte fra tikkun. Men utverstes, ikke gjørst det. Hava i stora langsli okkara, gjørst okkon tessmar omekka få anli tikkara suttja. Tu vid hava haft i hoa koma til tikkara. Paulus, bæg i øyna og tverfer, men satan det for okkon. Tu kvøre vevn okkara, glede okkara, eller høyerskransar okkara. Du ikkje øysen tid til for herre okkara Jesus kom hansara. Tid til jo høyer og glede okkara. Ta vi ikke var mentor å bære, ta vi ikke langt var mentor å bære til, helt vi best av å være ansamme til etter til. Og vi sendte Timotheus, brøver okkara, og tjenere Guds evangeliet Kristus er styrket dykken, og amena dykken trygg dykkara, at andre skulle gjøre støv og hesen trångt. Til vi det gjør sjølver, at det er vidt sett. Til langt ta vi var tjatykken, søtte vi tykken framan undan, at vi kom og gjør trångter. Som øysen hiv gyntje, og som øysen hiv gyntje, og som tid vita. Tog var det øysen jeg sendte på, tar ikke langt var mentor å bære det langt. Til at jeg ville vite om tryggstikkere, om frøsteren skulle jeg frøstetikke og arbeid akkurat ved et lunches. Rævna spent å vite, jeg klarer ikke å bære det, må vite hvordan det ganger til dem til Thessalonika. Må vite.
Og han ordentlig trångt, så stendte vi her. Men nu Timoteus kommet til okkara fra tikkun, og vi bor okkun gau tøyende om trygg for karlega tikkara, om at dit alltid hava okkun i gau minne, og at tikkun langest a sutja okkun, og han så okkun langest etter tikkun. Så er vi da tar grunn vi vidjan tikkun brøver trøstar av trygg tikkara, og i allare nei og trångt okkara. Det er fantastisk brev å få. Jeg ville så gjerne vite hvordan Jack Stadikon, og vi var så store, og vi orskar ikke breda langer. Men så kom Timoteus og fortalte hvordan fantastisk det er. Er det så glemmer å vite hvordan vel gong Stadikon. Faktisk så går det så godt at ikke lengt at noe til, så skriver han 4 Korinthbrev, og så skriver han 17 Korinthbrev. Og så börjar han at nu er han i Korint. Da han skriver det her, er han i Korint. Så for vi er, så han kommer til Efesus, 3-4 faktiskt. Så får han skriva Korinthbrev. Och ta skriver han om det är så fantastiskt gå ut till Salonika. Jag ger också det att utlägga det jag inte visste. Hvis jag flockar i sin sträven. Glöm mig för undervisa öron extra person. Det är så fitt alltså. Det ger allt det som säger. Och så blir det så okej. Han är så det därför det så att man lite lätt. Det här är ju i Korint, mitt under ärfärne. Och han skriver 4 Thessalonika och 17 Thessalonika och kanske Galaterbrev. Det är för att jag brukar ta över det här nu, men det är nog sämja. Det kommer an på om man skriver till Norra Galatia eller Sur Galatia när han skriver. Det kunde själv granska det. Det är intressant nog. När skriver han Galatia-brev. Av detsamma så kan man säga att inte var Galatia-brev det första brevet han skriver i, eller var 4 Thessalonika det förra brevet han skriver i. Det har gått vara till folk in här som är österska meningar om det och till rätt läge. Jag tror inte brukar tog på akademika nu. Det är inte så viktigt. Men hur så alltid vi kunde säga att 4 Thessalonika, 17 Thessalonika och Galatia, det var det första som var skriva. Det var skriva under hes ärofärne utan så man menar att Galatia brev var skriva på att fyr. Men låt oss i ta i ordan, och vi tackar att nu, så det är 3 bröderna var skriva om detta lite. Det är det första bröderna som var skriva. Första 17 Thessalonika. Vill det förresten kvui rombrevet är det brev som stod främst. 13 bröder till Paulus. Rombrevet först. Går det? Läkar som vet? Nämligen, det är det långst. Ja. Men som jag skulle skriva det kronologiskt så har jag nog kort 4 Thessalonika först. Men efter det kanske kallar det bra. Nu ständer vers 12 i 18. Nu har det varit här i lunge i kapitel 18. Men Gallio var landshövding i Akaia. Det är Grekland bort på 2 Jeromerna, Makedonia och Akaia. Nu är det själva landshövdingen för allt Akaia. Sikkert helt av Grekland. Men ta i Gallio var landshövding i Akaia, röstes jödan alla som ögna med Paulus och drån för domställen, hesen och sett och hesen ivetala följt att dyrka god, tvärstor och med lån. Ta när Paulus skulle lätt upp munnen sig Gallio och jötaner, hej det var några orätt eller rink misstyr till jötar, var gå grund för att illustra i tålnet ikon. Men nu är det strush på någon lärare och növn och låna och tid häva, så suttje titel till själver, slukum vill ge inte vara domar. Alltså, jötan är så ytterligare att det för självan, stjåran och jötan lakaja. Landshövdingen, alltså romerska. Gallio. Han säger helt fattligt till mig arbete. Det är väldigt ordentligt. Det är vi religiösa strushböringar till mot självfinn till. Paulus, han säger så farväl. Han var här länkat igen. Han säger så farväl. Och han får åter till Syria. Priscilla och Aquila kommer vid honom. Och det kommer till Efesus. Och här lät han tejber efter. Och han får prata med jödarna i synagogene. Och det bo han tar vara här långkor, som vers 20. Men han samtyckte inte. Han säger dem farväl vid hesen åren.
Jeg må endelig halte høgtidene som fire stender i Jerusalem, men jeg skal komme atter til dere om god vil. Så får han vi skipet til Efesus, og da han var kommet til Caesarea, fører han ned til Jerusalem, og holdt seg samkomne, og forsøyende til Antioch. Her endar andre fer. Vers 22. Vid det når tre affæren börjar? Vers 3. På ett attna. Ta han nå i veri her enn tog, for han steg etter og ferdeist, først alt Galataland, og så gjennom Frygia, og styrst til alle lærersvårene der. Altså, jeg var ikke lengt tog i middelen. Kanskje ånden tog, kanskje nekker fag det er. Ferden der, jeg steg etter. Hvordan lengt han ferast 3 ferien er helt fantastisk, helt utroligt. Det kunne fra kanna hvordan lengt han ferast. Og også om at han aller helst var til gong. Så han ikke var i skibet, så var han aller helst til gong. Hvordan lengt tog til tidsk, hvordan lengt det var av ferast. Og hva kommer han så? Til Efesus kom det gjøte, og vi får at lepa til om. Og det er en samtids nere jødene omgavas, nere Apollos. Til Efesus kom det jød at Apollos, han var 8 år i Alexandria, og var årkring gemauer, sterskere i skriften, han var lært ved herrans, og vi til at han var brennande i andanon, tala i han og lærte skila godt om Jesus, til at han best kjente døp Johannes her. Han førte å tala hukrest i synagogene, ta Priscilla og Aquila hørte han, tog den til syn og utløtte honom ved Guds gjødlar. Ta damer og leve. Han talar og han spenter, men det er ting som han ikke på plass. Priscilla og Aquila fra til han, og lærer han ved Guds gjødlar. Det er fantastisk. Kommer vi til Jerry's hårdt. Og vi leser videre om hvordan størst han brukte igjen. Og han er i Korint. Det sender at da han var kommet her var han vid nøye gods hinnom tryggvann til større nytta. Vers 8, til vi myklare kraft hepte han jødene, så ødel hørte og prekka av i skriften at Jesus er Kristus. Men Apollos var i Korint, kom Paulus til Efesus, etter at han hei ferest minner over landsparstene. Paulus er altså kommet til Efesus. Her mener man at Paulus skriver i 4 Korinthbrev. Vi vet forresten hver 4 Korinthbrev er fra. Jeg kan bare lykke å si det da. 4 Korinthbrev. Nei, ikke 4 Korinthbrev. Hva var brevet til det er? Nei, iblant sammen. Og i 4 Korinthbrev. Ja, det er fra Paulus og Sostenes, men i 4 Korinthbrevet nevner han at han og Apollos han var gjørst. Han sier jeg tar ikke det feil, jo da han sier men jeg finner det ikke på et nå. Ha? 16 tal verd. Ja, vi vil gjerne Paulus etter. Men jeg må også vite at han sier at Paulus men god gav vokst, da han sier det. Da er det også med Paulus. Ikke feilt. Jeg kan renne hvor jeg er. Ja. 3-6. Nettopp. Jeg plantet i Apollos vattnet, men god gav vokst. Det er det som ledde etter. Og det hänger ju samman med det som läser i Apostlesönerna, att vi har akkurat lyser om Apollos. Paulus, han kommer till Efesus och han tar om att Apollos. Han skriver för Korinthbrev att Paulus och Apollos har gjort. Jag får lepa syndrom här. Vi är nu mitt i ferierna til 3 ferien til Paulus, og han er i Efesus, og han er lunch i Efesus.
Det stender i vers 20, «Etta varte vi i 2 år, så at öll som i Asia bo og fink at høyra årherrans bægi jøtar og grikkar. God gjørd vi hånd og Paulus er større kraftagjer enn mannligt. Så det enda svarta dukar og 4 klær som veri hadde og alika med hans herra, var born til en sjukurnar vikursåtøymon, og hinn til ytl og andanir færre ut. Nå, Lukas byrja, hvis jeg heita igjen til det. Spekulerar du? Jag vet inte om man ska spekulera. Jag är gott nok med veri ordentlig arbeidsmær for god. Det är gott nok med här haft det här som folk har. Jag har mycket det här. Visste du det haft det? Visste du kom här till att god gör det vid här större kraft att göra än manligt, så enta att så folk nämmer med svarta dögar tjadar så blir det först. Hvordan har du haft det vid det? Hva känslor har du haft? Hva har du falt? Jeg vet ikke at jeg føler bare at onkur kommer til munnen takker meg for hvor godt det er som jeg sier. Det betyr ikke. Man må stryge seg stolt like. Jeg har ikke dårlig det her. Jeg har ikke klaret det. Jeg råkner at jeg har slitt lik. Jeg har blivet jeg råkner jeg blir også det her hette at du er vel. Det er fantastisk. Og det er fantastisk å lese hvert Paulus sier om just disse tingene, og derfor vil det komme til helt kjøtt. Det hender alt mulig her i Asia. Forresten, tar til Asia, så menes det ikke det som vi tar vid, det er Asia, det er heimskorsta. Asia, hvis vi sier det er Asia, så er det alt fra Torskalandet, Adlamien først, om helt til Korea. Asia er en parster av Torskaland, det som vi kjenner Torskaland, det er som året kommer fra oppnåelig. Da jeg sier Asia, så er det for det meste at han vestar parsten av det som vi det kjenner som Torskaland, det er Asia. Og folk tar seg for det meste grikst her. Og så er det en gøla som hender her bønt vi Demetrius, en av foreldre på Öll blev öll og øsast opp og alle stavren i Efesus kommer sammen, öll var geila opp og i 2 timer råpa de større Artemis Efesus manna, større Artemis Efesus manna. Og Paulus er Paulus. Han fyrir mitt i råkan, huksar ikkje om nekka som helst, ans etter seg sjálfun. Han løyper mitt i råkan. Og det stender vers 3. Paulus atlei ta for inne mittel folk, men lærersvennerne gav hun ikke løyve til det. Godt at Paulus sier seg menner. Fer at nå fer. Og Paulus bruk for det som folk til å gjøre det her så tenkt. Jeg vet ikke enten jeg vil Paulus. Jeg vet ikke hvordan jeg vil Paulus hvis Barnabas omkant for etterrådene. Og i Tarsus. Og hos vimmene kjøtte Loran ut i kurvene. Hvis Barnabas ikke kan presentere han for jøten, og hvis Titus og Silvanus og Silas ikke hadde Timotheus og Silas ikke hadde vært sammen med honom og kommet til jøten. Etla hvis jeg har på et Paulus atla fra midt i middelfalt med lærersvennerne gav hun ikke løyve til det. Tar han seg etter han. Og at vi er øst opp inntil at de vil sysse atter. Bojarskriveren, han fikk falt til syssast. Han sier at han setter at at romer skal komme og være klær for opprøster for alt det her, så at syssast atter. Så sender vers kapitel 20, vers 8. Ta en hesen røring over hilden og pæt, kattla i Paulus lærersvenneren til sin amøntor og sier dem farvel, og for å sted hene at færa til Makedonia. Altså ur Asia, mitten, det som det kjennes som Torskaland, i omater vestretter til det som det kjennes som Grikaland, norran for Grikaland, færa til Makedonia. Ta han i ferast hesa landsparstar og i amønt vi nekvar talo, kom han til Grikalands. Her var han 30 måneder. Og i Makedonia, vers 8, kapitel 20, her skriver han 17 Korinthbrev. Han skriver 17 Korinthbrev. Det så vi øyne ut fra til, så vi leser 17 Korinthbrev og ser det samme. Og det er øyne alle i hese periodene at han skriver rombrev. Det
ikke lenge tog i middelen skriver 17 Korinthbrev og Rombrev. Det vil si, hvis jeg tok seg brøvene først, 4 Thessalonikerbrev, 17 Thessalonikerbrev, Galatia, og så, at det som bak, ikke lenge tog i middelen, 4 Korinthbrev, 17 Korinthbrev og Rombrev. Alright? Det er mitt i 3 ferien, at han skriver til 3. Han skriver til folkene i Korint, som har så øyne problemer. Du kan lese 4 Korinthbrev. Nesten alt som han skriver 4 Korinthbrev, du kan lese at det er attesvær på ting som han har hørt. Jeg gav vi vidjan til Hesun. Jeg gav vi vidjan til Hesun. Så kunne det gjøre såles. Forresten, be han gjør seg her. Da? Og for vi vidjan til Hesun, så må det gjøre på hendamaten. Folk som han kjenner, og forresten han og han og han og han. 17 Korinthbrev, annerledes. Han skriver om seg. Sutt opplevelse som han har haft. Og det skriver han her på en. Og han skriver om hvordan trobult han har haft. Rombrev skriver han til folk, til en sankum som han ikke kjenner. Andre folk har sett det sankum og stånd. Andre folk. Og han skriver til deg, og skriver til deg, jeg er så godt langt. I Atlemar til Spania, og avvis her til, så Atlemar kommer og vidtja tikk. Om kan du være i Rommen i Atlemar, jeg vidtja tikk. Han skriver til Rombrev, Arnan og være her. Skriver at vi ser her perioden. 17 Korinthbrev er helt framskærende brev. Det börjar. Paulus, vi vilja Guds apostel Krist Jesus og brødren Timotheus. Til samkommer Guds som i Korint er, og som løs ødlen i høylavo, som i ødlen Akaia er. Så østen til de som var i Aten, som var i Akaia, og de forskjellige østene rundt om i Akaia. Paulus tåsar om sorg og pyno og trøst. I 17 Korinthbrev. Det stender i vers 3. I lov over god og feir Herre okkar Jesu Krist, feir miskunnar og allra trøstar, han som trøstar okkar i allare trångt okkara, for vi skulle kunna trøsta teg som i allsins trångt, vi trøstens vi sjálfur vera trøstar vi av god, og han tåsar om lujingar, vi er såkalt langt mer enn det var bare lyse alt brev i djøkken, men det er alt man ikke gjør. Men vi sutja hvordan personlig det er, han skriver i 17 kapittel 8, vers 16, i atle til Makedonia, og ur Makedonia kom til Tikkon, og så atle til Judea. Da jeg hette atle jeg gjør det, måtte jeg være vinklotter da jeg gjør det, når jeg setter meg der fyr, ja? Så satt som god trofaster. Så stender vers 19, til sånne Guds Kristus Jesus, han som prætikar å være med til tikkere vi okkon, mer Silvanus og Timotheus. Han var ikke ja og nei, men ja ta vår i hånd. Hvor nevner han tar? Var ikke fullt av åren folk han kom nett. Det var tar som var skjermen i Korint. Men det tar bort. Silvanus og Timotheus. Silvanus og Silas en samme personer. Det som jeg halte var så fascinerende, alt som jeg halte var så fascinerende i 17 Korint, er at han nevner her en annan fylsned, en annan vin, øyla gammal vin, som vi ikke leser om i Apostlasøen. Jeg vet ikke hvor Lukas ikke skriver om Titus. Som jeg har rent å spekulere at Timotheus og Titus er samme personer, men det er det ikke. Så at i brevnen til Timotheus så skriver han om Titus. Han skriver brevnen til han. Og vi leser også i Galatia-brevnen at Titus ble ikke omskåren, men Timotheus ble omskåren. Så er det ikke samme personer hvis du teker skriftene for fullt, og det gjør jeg. Så det er en annen personer, og vi får ikke nevnt han. Her stender om en annan Titus. Det er neivan det samme. Men dette kan takke det for det som det er. Det stender i øren kapitlet, i 17 Korint, om at han var større nei og sorg orsaka til som henter i Korint. Og han skriver, forresten, han skriver i Kosovo, tror jeg, helst 4, kanskje flere brev til Korint. I 4 Korintbrev,
så skriver Paulus, annanstående, og i hinnom falde 4 Korinthbrev 5, senter i hinnom 4 brand som skriver til ikon. Så 4 Korinthbrev er faktisk brand nummer 2. Og så aller helst breven i middelen her, om et sorgarfullt brev. Og så skriver han et her som aller helst er 4 brev til der, 17 Korinthbrev. Vi kommer lese et nøkker vers som forteller oss, ikke så ønek om 17 Korinthbrev, men forteller oss ønek om mannen Paulus. Det stender i øyen kapitlet, vers 12. Ta jeg kom til Troas av pratika evangelium Kristus er, og dyr for meg latnar opp i herren. Minnes dit? Du slipper ikke at pratika her, ikke her, ikke her, ikke her. Hva kommer så til Troas? Dyr var latnar atter av alle andan. Dyr var latnar atter av anda Jesus er. Troas. Dyr var latnar opp. Borde jag så pratika? Jo, det borde jag. Hva stod det vi gjør? Ta jeg kom til Troas av pratika evangelium Kristus er, og dyr var meg latnar opp i herren, hei jeg ongan fri i andamøynen, tog jeg fann ikke Titus, bror min, når jeg sier til meg farvel og fører til Makedonia. Hatta sier mer ølenek om personen Paulus. Dyr var meg latnar opp. Hva er det som for Paulus a syrja? Hva er det for Paulus? Hva er det for Thea syrja? Hva er det for meg syrja? Hvis vi skulle i versk Guds, hvis du først ut som tro på det, vi synes det er troligt det ting som Paulus. Han ble steinauer og bokauer. Og her alt øyn elbeda i Efesus. Han atlas her mitt en råkan tar først ikke inn i arbeid for resten. Dorstus gjør han er ångan øyta. Han ikke tvatt, kom, vi køyre hett. Og til Marskos sier, i Ørstismår, han fra stedet, Marskos, han skal ikke bli åkken natur, han skal handa maten, køyre hett. Men han ser forhold til hans vimmen, til hans fylsjønner. Han kommer til Troas, dittna var ikke latnar atter, det var latnar opp, men jeg anka fri andan min og kvui, så jeg fann ikke Titus bror min. Vi sier dem farvel, og far til Makedonia, sjalt om dittna var latnar opp. Vi har andre pratika. Så skriver han til helt framskerande brev. Så skriver han 17 i breven, kapitel 6, om ta i Titus kom atter. Vi tog inn noen ur Korint. Han skriver til deg i Korint. Nu skriver om at han fann ikke Titus, han var vekk. Men så skriver han 17 i breven om ta i Titus faktisk kom. Hva så hent? Han kommer ur Korint. Og forteller tog inn. Det her var øyeleg her i Korint. Det var ikke godt, det som gikk fyrir seg. Så sender Gjev i okkur rom, kapitel 6, ongon hava vi just øret, ongan svitje, jeg sier ikke hetta for jeg døma tikkun, jeg har jo aversagt at tid er og gjørsten okkara, at dodja vi okkun og liva vi okkun. Tid Korint. Jeg taler vi myklom dyrve til tikkara, jeg rausum størlig av tikkun, jeg fotler av trøst, jeg har glede i uflå i atler trångt okkara. Heldigvis da vi kom til Makedonia, har jeg holdt okkara nekran fri, hold okkara nekran fri. Vi var trångt til alla nått, rundt okkur var strui, innan ui okkon øyt. Men så er det framskerande verset som gjelder. Men God som trøstar teg i nyrbakt trøstar i okkon vi kom til seg. Hvor trøstar i Paulus? God trøstar i Paulus. Vi kvarjon, vi har Titus kom. Og ikke best du kom, han sier, men øysten vi trøsten i han var trøstar vi om tikkun. Til han sier okkom hvordan tikkun langtes, hvordan de gråt og hvordan utner tid våre for mer, og så var de endelig. Til vi er så voldt at tikkun sorg vi braunen, enkri er det ikke. Det er løsner avsemja, som du sier til 4 Korint brev, men i halte det er flere som mener at det er et annet brev, som han skriver inn i middelen. Nei, om jeg så har vi enkrat her, jeg sutjer jo at brevet valgte til en sorg, om det som var best hver øyne stund. Så gledest er nu ikke om at jeg finner sorg, men om at jeg finner sorg til omvending.
Til finko sorg etter sinnala i Guds. For at ditt onko skulle løya skia okk. Til sorgen i etter sinnala i Guds virkar omvending til frelse, som ongen enkrar, men sorg heimsens virkar til deg. Kan det sorg for nekka? Sorg heimsens virkar til deg. Sorgen i etter sinnala i Guds virkar omvending til frelse, som ongen enkrar. Han sorgen. At man ser sånne støv. Opp det hvor Jesus er. Og kommer til han. Og venter vi. Det enkler ønsk. Han sier i vers 13. Tui vi trøst her. Og at træt trøstakere kom en mengan større glede om at Titus var så glæver. Då ante han ser var luvkar og det kunne til. Jeg er så glad for det verset stender her. Han sier stender, skal jeg lese dem etter? At rett kom en så mengan større glede om at Titus var så glad. Er det Filippi han sier glede? Hva er det han sier det? Glede så tømmer det gledest. Han sier det også, det er Filippi alltid. Glede så tømmer det gledest. Og syrje tømmer det syrje. Jeg halte til at, det var sånn eksakt, det er lettere syrje av tømmer som syrje enn å glede så tømmer det gledest. Folk syrja, folk som er nær, jeg kan færre tiltara sorg. Jeg kan ikke bære alle sorg for deg, men jeg syrja vidt dem. Men da folk gledest og glede om at jeg har ting som jeg ikke har, jeg vil troplar vi er gledest for torre skilt. Kan jeg være glede for bære for en annan person? Kan jeg elske over en gode person bære for hans skilt? Utan at jeg får nekka borsurt. Jeg får ikke borsur. Jeg vinner ikke her. Men jeg er så glad for at han er glad for. Til at hun er glad. Til for jeg gledest. Kan jeg ta? Det står av Bjørn. Jeg får ikke tenke om endan av Paulus. Jeg får enda i 17. Korinthbrevet. Ta vil jeg si nevna det som henter i kapittel 20 i Apostlasøen. Paulus, han ferast enn, og han er i Troas. Og første dagen i vikten var vi ta kom sammen og brød og brei. Og ja, jeg får ha fledden til at jeg var ikke hvordan lunsjen skal holde av at ta seg her. Skal jeg takke mitt Q fra Paulus og Kjølva. Vi leser om det neste som henter, at han taler lykke til midtnatt, til en mer som sitter i vindan og sovner, og dette utgjør med det. Nei, jeg skal nok gjøre start det. Eutychus han fast sånavur. Her kjente at han var fast sånavur vid til at Paulus talar så lunch. Så følte jeg kom fru i. Han dør ikke vinter jeg, men Paulus sier ikke for at han ikke dør. Han sier halvt i omgang gang salen i honom, og så får han opp atter og breit breie og atad. Så stenter så igjen taler han lunch vidt igjen, lyka inn til lukte. Og ta for han av sted. Han talar og talar og talar og talar og talar og talar og talar. Det blir midtnatt, mer enn sjånar, dette jung vindaget, av til han talar så lunche. Paulus får ut, kan vi berga pratik ned, her anden røy noen, han lukker han opp atter, så får han opp, brødder breie, og han talar og talar og talar, inntil det blir morg. Så skal det være. Lukas og Charles, og sender vid for ombord skip i etter. Og han får ikke til Efesus, men hendene er ikke helt frem og skærende vekkost. Tar eldste i Efesus komma til Milet, liksom uttatt, at møte Paulus. Han kan ikke være, han må være forbi Efesus. Og han tar seg, vet du, det er så vekkost, det som han sier, vet du. Til videre hva jeg har gjort, til videre hvordan etfer min er, jeg har gjort dette, jeg har vittnet for begge jøten og grikken, om omvendelsen til god og skynda her akkurat Jesus Kristus. Og nu vers 22,
i kapitel 20. Og nu bunden i andan og färget til Jerusalem. Jeg vet ikke hva det skal møte meg, hva her skal møte meg, bare at hele anden i kvarjen boje, vittner for meg og sier at bond og trångter boja meg. Jeg vet ikke hva for henne, at øyneste jeg får videre fra hele anden er at bond og trångter boja meg. Og hva sier han så å gjøre? Hva tar jeg sagt å gjøre? Men jeg råkner lov mot ikke verst for meg selv. Best jeg kan enda skøy mot og tjenestene, og jeg har finnet fra Herren og Jesus å vittne om nøye evangeliet Guds. Og han er ikke bare for å si at det kan akkurat som er vers 22, jeg har kunngjort deg om alt ra Guds. Han sier vers 4, nei, ikke vers 4, han hever seg til å lese det selv. Han tar seg vidt der, det sender vers 36. Ta han hette hei sagt, fall han av kne og be sammen vidt heimen ødel. Er det ikke vakkert? Ta fall av kne og ta be sammen. Ta skaurer tar atlige gratas og saran, der fotle Paulus om halsen og kyste han. Og mest av ødelen var der tunnkere av årene han hei sagt at han alltid skulle suttje anlitt hans etter. Så fyllte det til skip. Lukas enn vi nå. Tar färra via Kypros. Det stendte forresten tar og i Kypros, og det stendte vi fotle så knä i fjørni og bau. Og han fyr atter til Jerusalem. Og nu gale, og just det som han finner å vite, skal hente av i honom. Og jeg først ikke enkelt til å kunne ta i røvner. Han fyrer framfyr Felix, framfyr Festus. Felix vært han som heter ikke iver fra Pontius Pilatus forresten. Festus tykker iver fra Felix, og så får han øyne framfyr Agrippa kong, og han er jo sånne røver her. Og det er jeg absolutt ikke nevne. Det enda så vi at han skyder mal innenfor keiseren, av kærene mot honom, og han fyrer til Rom. Han vil sette fengkehus her, og ta skriver han. Ta skriver han Filippe brevet, Efesus brevet, Kolosse brevet og Filemon brevet. Han slipper så nok leser, man, og det er noen spekulasjoner hvor man nok sikker på det. Blir så fengt av retter, så skriver han til endans, 4 Timotheus er brev, altså brev til sin vin Timotheus. Titus er brevet til sin vin Titus, om hvordan han skal gjøre Kreta, hvordan han skal skipa seg, og så atre brev til 17 Timotheus. Det er folk som mener, det er nekst som mener, hvis de får en Wikipedia og leser om Paulus og brødene, så stender det at det er flest, at det er nekst mener til at Paulus ikke skriver i. Det er som mener til at Paulus bare skriver i tjejer og brødene. Jeg har rett å lese kvui. Det sier jeg til. Han brukar terminologi. Brukar ord som han ikke brukar henne brødene. Jeg leser brøvene, og jeg husker selv om det gjør han til. Det gjør han også i føreskånd. Han skriver til noen bestemte personer om hvordan det skulle gjøre spesifikt her på en. Selv om det bruker han terminologi. Enn han skriver generelt brev til alle teg i Akaia. Eller teg av Efesus-løgene. Brøvene er annerledes, til et høv er annerledes. Han skriver til en person om en spesifikk situasjon, selv om det er det annerledes. Argumenten er mildt sagt øyla grunn for hva han ikke skulle ha skrivet det. Og 17 Timotheus er det sørste han skriver. Og så vet jeg ikke mer om mannen Paulus. Kan jeg nevne 2 ting, Arne Jente? Så er videne til Paulus. Jeg har bare nevnt nekker av dem. Nevnte Marskos, som jeg ikke vil ha nekker å gjøre, men det vil han lykke av. Vi løste det. Timotheus, takk deg vel av Marskos, han er bare en god til nesten. Nevnte tvær er Lukas og Demas. Jeg stendte i Thessalonika, som han var i fangsel 4-4, på etter at han var kommet til Rom. Så stender Kolosserbrevet, kapittel 4, vers 1.
Lukas, laknen, hin elskaje, og Demas lät halsa til ikon. Ok? Fyrir han i fangsel i Rom. Det aller sørste brevet, 17 fyrir han i fangsel i Rom. 17 Timoteus. Eisen kapittel 4. Han skriver til Timoteus, vi ser. Kapittel 4, vers 9. Røyn alt det du kanst å komme til min kjøtt. Du Demas for framar er til at han fikk karlega til heimen, og nu og før til Thessalonika. Kreskans for til Galatia, Titus til Dalmatia. Demas, han var ikke som Marskos, at han knekka i kjørskammer den dagen. Han fikk karlega til heimen, og var fra han. Vers 11, det aller sørste vi hører fra Paulus. Ønsken i kjamer at han lukkas. Bare lukkas etter. Takk til Marskos. Her var han tjater. Han er med gaur i tjennesten. Og så endte jeg visen her. Og så er det Korintbrevet som Paulus skriver i cirka, ja, år 6, men han var i Makedonia. Så er det Korintbrevet, så skriver han skriver det som vi kjenner kapittel 8 til vi nødjo. Og i halte, det virker for mer som han atler enda brevet. Men midlertøy så kommer Titus. Så skriver han rikva træt. Det er ikke tvei brød, han ser man. Nu sier han atter, kapittel 20, vers 8, er Paulus, og han skjeltar, og han skjeltar, og han skjeltar. Det er Titus som kom fortalt for han hvordan fantastisk det er. Men her er nekre menn som sier at du, Paulus, at du stikker, du kan ikke bruke. Du skriver flott brød, men du er der, så står en veiker. Og han sier, ja, visst er jeg veiker, og visst er jeg en dare, men til skulle tåle min darskap. Du vet ikke hva min darskap er, han er ikke å si, vet du hva? Altså, jeg kunne gått røst meg av alle verden. Jeg har opplevd morgen, nærkere til ikke. Jeg har opplevd de endtavra drien inn i himmelen. Jeg har hørt ord som ikke kunne sies. Og sier han i kapittel 12. Han har det ausigelige år, vers 4, som ikke er mennesken løftet tale. Og slukken rausgjemmer, men når man selv rausgjemmer ikke, utan av veiklega munnen. Vist ver jeg ikke dari om jeg så rausgjemmer, til det vil sagt å si, men jeg lette være for at han ikke skal hukse hakre med enn det som han ser med være eller høyre av meg. Og for at jeg ikke skal gjøre med ståren av min høve oppenberingen er meg given tørner i holdet. Angel satans for han skal slå meg, så gjør jeg ikke ståren. At han skulle vujja fra meg be i herren om trudja fyrin. Det er ikke lykke av. Vers 2, han skriver om til sjølva. Jeg vet mann i Kristus, om man var lika med vet jeg ikke, eller utanfor lika med vet jeg ikke. God vet jeg, som for 14 år siden var riktig bostor, lykke enn i 3 hemma. Jeg vet ikke om det er nekken jeg spekulerer. Men det er 14 år siden, jeg vet det. Så vi bakkar 14 år, videre det kraner. Han er heima. Han er Tarsus. Det er akkurat han perioden, ta i lærer sånn, men ta i vimmen til han sendte han til Tarsus. Han var her 3-4 år inntil Barnabas til metron. 3-4 år sånn, og tar ferdagen av første fer. Det er 3-4 årene. Hva har opplevd Paulus? Akkurat han? Han var riktor inn i 3 himmel. Han opplevde ting som han hadde kunnet gjøre til sentrum for seg. Han sier det fyrir, hva? Han sier at tar skida sammen her, tar ångstan i Efesos, eller tar i Korint, eller Thessalonika, Timoteus, Titus, Silas, Paulus, og tar skida her, hva skal vi fra nast? Ja, jo, jeg halte at vi burde være atter til Korint, og så sier Paulus, har nærkert til kunne være til Himmels? Nei, det er alt jeg er så jeg bestemmer her, ok? Jeg har opplevd her. God, giv mer til, ok? Han bare sier nei. Jeg kunne godt. Men det er alltid mer ikke. Det er kvøy.
för att inte skulle göra mig stora av en hög uppenbering och när given torner i håll till angel satans, för han ska slå mig. Så gör mig inte stora. Det ständer inte här när han fick det. Kunde vi lära oss spekulera att han fick det att ha? Att han är borg på ett här i 14 år? Tjöken alla de här färgerna? Jag vet inte om det är en sjuka. Jag vet inte vad det är. Fyra, att det inte ska göra mig stora av en stor uppenbering. Och helt to att God leter och kan bära sårt. Att han skulle vidja fram och bära i Herren om trutja för. Hade bra då? Gå och god. Gå och god. Gå och god. Lät mig. Gå och god, lät mig släppa undan. Gå och god, tack hetta fram och gå och god, tack hessa byrna fram och gå och god. Trutja för bära i Herren. Vi det kan svära för gode. Men han, Herren, säger vi med, nøye min eterna og mykje. Til kraft min vil fullkomne veikleika. Til rås gjemmer helst av veikleika min, for jeg kraft Kristus kan kvila meg. Og tog har vi gått med til veikleika. Vi rinkar viffer, og nei, og i ætsøknum, og i engest for Kristus skuld, til ta veikur i stersker. Hvordan bra til at disse mævren klarer i orska i jøkken alt det her? Orskasten her. Nøye Guds er mer nok. Nøye Guds er nok. Jeg vil at jeg kunne lære meg til. Neste fer, ikke tøyme. Neste fer, jeg halte at det er øret som ikke behandler over. Neste fer, ikke orske. Neste fer, at jeg halte at det er ikke orden. At jeg minnes at nøye Guds er mer nok mye. Tøy. Han sier ikke at ta i veikur godstersker. Han sier ta i veikur i stersker. Ta i veikur i stersker. God halte jeg mer enn ekka annet. Det sier Paulus sjølver. Brukte forholden til Paulus og i hans herre liv. Alla var en jøkken. Han brukte forholden til Paulus. Hans herre vimmen. Han brukte hans herre vimmen til at halte honom atter. Og han brukte hans herre vimmen til at trøsta. Og det kan også være en inspiration til okken. Man lät okken trøsta. Og om at Øysen tåsa vi rattløye. Og først og fremst hokk som etter her. Nøye moin, sier God, terna og mykje, til kraft moin vi fullkommen og i veikleika. Jeg kunne lært til at nøye Guds er mer no mykje. Amen. Så alt det her var døvre. Skal jeg be en bønn? Kommer så lengt. Gå og feir et touch der fyrir at vi kan lese et år, et touch der fyrir at det er myndelaika, et touch der fyrir at det er så størst, et touch der fyrir at det er så vekker, et touch der fyrir at mer og mer vi lesa, jo mer og mer åpenbærer det fyrir okken. Et touch der fyrir mannen Paulus, et touch der fyrir at du kunne bruka han, et touch der fyrir at du eimykte han, og et touch der fyrir at du brukte at hine falskene i liv i hans herre. Jeg byd jo om at dette kunne være en appetittvekker. Vi kunne finne noe trångt og noe troen etter at komme og kjenne ditt år og komme og kjenne til hvordan du virker, hvordan du arbeider, hvor du er og hvordan større du er. Sykne heter, sykne året til dere og vi er til å gjøre noe til navn. Amen.